Hei, mitt navn Alexander Erdal. Jeg Nynorussen. Pekka Hunder her. Velkommen her til Voss, det blir spinnvilt. Voss Oslo 2013 nærmer seg med stormskritt, og utøveren i slopestyle kjører i Myrkdalen den 8. og 9. mars. Men hvorfor skal du komme og se på? Det er jo VM i Norge, og det er jo en annen type sport da, enn langrenn og alpin og sånt. Ganske mye aksjon. Og kule ting. Det blir jo veldig spektakulært da. Det blir mye folk, det blir beste kjørerne for hele verden. Og så er det jo sjansen til å kanskje forstå litt mer av det vi driver med. Og virkelig se det litt up close da, og klare å finne ut selv da, hva som skjer da. Så blir det jo en liten folkefest da, det er jo VM, det er jo dritsvært. Det er faktisk idrettsutøvere på verdensnivåer. Det vi gjør er ikke bare lek og moro, liksom. Det er en bra standard på det som blir gjort nå til dags, og det er utrolig gøy å se på. Og det blir noe helsprekka stunt. Vi viste Alex, Nina og PK de nyeste bildene fra løypa på Voss. Sånn ser Voss ut, ja. Det er det. Bra ut, mye snø. Ser ut, det blir ganske svært i hvert fall. Sjukt med snø. Ja, det her lover bra. Det kommer til å bli knallbra. Det ser veldig bra ut, faktisk. Så ja, da blir det nok et bra show da, får man håpe.